Ja, hei alle sammen. Her Super Freud. Det jo han vi alle har lyst til å være, ikke det? Det han jeg prøver å lære opp da, når jeg på instituttet og skal trene opp studenter. Det noe litt fleipete, men vi prøver jo å komme dit at vi skal hjelpe flest mulig, sant? Og vi som terapeuter, vi nødt til å ta tak og jobbe skikkelig systematisk for å bli bedre. Det noe av det vi begynner å forstå fra terapiforskningen de siste årene, der det har skjedd veldig mye. Jeg skal snakke med dere om ISTDP, Intensive Short Term Dynamic Psychotherapy. Og mandatet mitt her i dag jo egentlig å si noe om hva det som virksomt i den metoden, hva betydningen av relasjonen i den metoden, og hvilken empiri foreligger for metoden når det gjelder personlighetsforstyrrelser. Jeg skal gjøre det ved å starte sist og jobbe meg bakover og snakke om de to første tingene mens jeg snakker om empirien. Fordi vi har jo gjort et prosjekt i Drammen der vi implementerte denne metoden for å hjelpe en spesiell pasientgruppe. Og i den sammenheng så fikk vi også erfaring med hvordan det var å jobbe med personlighetsforstyrrelser med denne metoden. Så jeg skal vise dere litt om det. Ja, litt spøkefullt, håp for de håpløse. Jeg skal fortelle dere hva vi gjorde. Velkommen for det første til Torsberg, som en døgnenhet. Og det egentlig litt vemodig for meg å stå her sammen med dere nå og vise dere disse bildene. Men også litt fint, fordi som dere jo like godt som meg vet, så har opptrappingsplanen for psykisk helsevern vist seg å være en å holde nivået nesten på linje med somatikken plan. Og nå i ettertid så ser vi jo at når opptrappingsplanen eller holde nivået nesten på linje med somatikken planen faktisk har gått ut på dato, så vi vel i en relativ nedtrappingsplan. Og det en av de tingene som har råket oss som driver med døgnbehandling på Torsberg i Drammen, det at det ikke lenger midler til å drifte en post for pasienter som har vedvarende, kronifiserte, komplekse, sammensatte lidelser, og som ikke har fått hjelp av tidligere behandling. Dette nok siste gangen jeg vil fortelle om dette prosjektet, mens det faktisk lever. Så derfor så jeg egentlig både litt vemodig og litt glad for at jeg får lov til å gjøre det her i dag sammen med dere. Jeg skal fortelle dere historien om oss egentlig i dag. Det blir en liten, så dere blir livsvitner for meg og for oss. Det vi har gjort at vi har valgt å behandle behandlingsresistente lidelser. Pasienter med lidelser som ikke har latt seg behandle med standard terapiformater. Og hvorfor det? Jo, vi skal jo snakke om personlighetsforstyrrelser her i dag, men vi vet en del om terapi generelt, uavhengig av hvem pasienten om man har eller ikke personlighetsforstyrrelser. Vi vet at hvis cirka 10 kommer i behandling, og vi leverer god behandling med god veiledning av pasientene, eller god veiledning av terapeutene, og de opptatt av å gjøre jobben godt, så får vi cirka halvparten friske. Vi vet at et par stykker blir bedre, men de blir ikke helt friske, men de blir pålitelig bedre. Og vi vet at et par stykker uendret, og vi vet at cirka 1 blir dårligere. 1 av 10 i snitt. Vi vet at det flere som blir dårligere av å gå i behandling enn av å stå på venteliste. Ja, interessant, sant? Vi terapeuter elendige til å plukke opp det faktum, det kan vi bare merke oss med en gang, så vi trenger ofte hjelp til det. Sånn ser altså bildet ut. For personlighetsforstyrrede pasienter, eller pasienter med ulike varianter av personlighetsproblematikk, så vil disse tallene være dårligere. Men i snitt, ja, en god del der vil også ha god respons på standardbehandling. Dette bare en kort oppsummering av hvordan ser landskapet ut, hva vet vi egentlig om utfall i behandling. Men det i de gode studiene. I de gode studiene så det røffelig 30% som uforandret, hvis vi bruker et litt sånn, ikke et alt for strengt kriterium. Røffelig 50% uforandret hvis vi har et litt strengt kriterium. Altså at vi vil ha klinisk pålitelig bedring, eller klinisk signifikant bedring. Da blir cirka 50% uendret. De tallene her, de kommer fra de gode studiene. I rutinemessig levert behandling
sånn som vi nok må forvente at i norske poliklinikker og på norske behandlingsinstitusjoner, så nok tallene betydelig dårligere. For eksempel, hvis vi skal se på USA, da, så har Hansen, Lambert og Foreman vist at 65% av pasientene som ble behandlet, det et stort sample på, hvor mange det, 6072, hadde ingen effekt av behandling. Det ganske nedslående. Det betyr, relevansen for oss, og grunnen til at jeg står her og snakker i dag, det fordi at vi har en uhorvelig mengde pasienter som har det sånn som dette, og de går sånn over tid. De går sånn og plages, og de blir ikke bedre av de tilbudene vi gir dem. De blir gjerne såkalte svingdørspasienter. Mange av dere som jobber ute i systemet vet at noen kommer og går. De går noen timer, dropper ut. De blir henvist igjen neste år. Da holder de 12 timer i behandling, har ingen effekt av det, dropper ut. På et eller annet punkt så gir de opp, eller de prøver noe helt annet. Men det blir liksom ingenting ut av det. Og de en veldig betydelig ressurs. Skal vi si, bruker en ressursmagnet i apparatet vårt. Så derfor så konsekvensen at det essensielt å utvikle og implementere en eller annen form eller flere tilnærminger som kan hjelpe pasienter som ikke responderer på vanlige tiltak eller som responderer negativt. Og det var det vi ønsket å gjøre. Vi ønsket å prøve på det. Hvis vi tar denne gruppen pasienter og så gir vi dem et skreddersytt intensivt behandlingsopplegg, kan vi da få til noe? Kan vi da få til mer enn det man har fått til før? Hvorfor akkurat ISDDP, da, denne metoden, intensiv dynamisk korttidsterapi, som jo liksom brykta og egentlig også har litt sånn dårlig, i hvert fall har hatt litt dårlig rykte, kanskje delvis fortjent, fordi det har ikke bare vært positiv kultur knyttet til formidling av modellen tidligere tider. Men det har vært en oppblomstring av internasjonal og også nasjonal interesse for den tilnærmingen i de siste kanskje 5-10 årene. Det har vært tilgjengelig høykvalitetsopplæring som kunne leveres lokalt her i Norge. Så vi har hatt muligheten til å få noen av de internasjonale kjendisene på et vis til å komme og lære oss opp. Og så det dette som det mest essensielle, og som vi da kan begynne å trekke inn i personlighetsforståelse eller personlighetsproblematikkfeltet. Det også en modell som har en veldig klar konseptualisering av motstandsfenomen og risikoen for påfølgende behandlingsvikt. Og som ikke bare opptatt av å forstå eller å utforske de motstandsfenomenene, men å finne måter å aktivt intervenere på som blokkerer den type prosesser som dreper terapi. For å drive med litt sånn selvpromotering, da, så var det sånn vi definerte det i en av disse artiklene vi har skrevet fra prosjektet vårt, altså at det et konseptuelt integrert intervensjonssystem som spesifikt retter seg mot å håndtere de operasjonene pasienter bevisst eller ubevisst henfaller til for å unngå genuin følelsesmessig nærhet, for å tynne ut sterke følelser, og for å forholde seg for eksempel passiv, hjelpeløs, lydig, etterlevende eller gjenstridig i relasjon til terapeuten. Det mulig at jeg tar munnen for full når jeg sier det, men jeg har ikke vært borte i noe annet terapeutisk system eller intervensjonssystem som så tydelig operasjonaliserer og forteller oss og gir oss en idé om hva vi kan gjøre for å håndtere disse prosessene når de kommer og kan være skadelige for terapi. Derfor valgte vi denne metodikken når vi skulle lage dette prosjektet. Og det ble til Drammensmodellen, eller det vi nå kaller intensiv dynamisk korttidsterapi i døgnbehandling ved behandlingsresistente lidelser. Ok. Jeg skal gi dere en kort beskrivelse av hva det vi har gjort også. Dette rett og slett et 8-ukers program. Pasientene starter i blokker på opp til 6. Det 6 som har vært det vanlige antallet. De lever, arbeider og utvikler seg sammen i hverdager på de 8 ukene. Og i helgene så skal de reise hjem. Og så skal de leve livene sine og håndtere livene sine der ute. Siden terapi til 7. og sist handler om å lære seg å håndtere livet.
Som dere ser, så det et ganske massivt intervensjonssystem. Vi regnet ut at det om lag 30 timer behandling per uke I 8 uker. Hvis du tar med rubbel og bit, hvis du tar med fysisk fostring og turgåing og alt sånt I tillegg til det som rene terapeutiske intervensjoner. Så det ganske mange ting som pakkes inn, men til gjengjeld så skjer det jo da ganske mye arbeid. Det en halvannen times eller 2-45 minutter sykeintelig individualterapitimer med en ISTDP-utdannet psykolog, 16 gruppeterapisesjoner på 90 minutter, vi har kroppsbevissthetsgruppe, fysisk aktivitet og trening, psykoedukativ gruppe med fokus på metopsykologien I ISTDP, kunst- og uttrykksterapigruppe og ukentlig psykomotorisk fysioterapi som, for de som ønsker det eller trenger det. Det vi også har gjort her, det at vi har forsøkt å sy alle disse behandlingskomponentene sammen innenfor rammen av denne intensiv dynamisk korttidsterapeutiske forståelsen av psykopatologi og endring. Og kokt ned til det basale, så det å tenke at psykopatologi følelser på avveie, og god terapi handler om å få følelsen tilbake på sporet. Og hjelpe pasientene til å vende seg mot de mekanismene, kall det gjerne forsvarsmekanismer eller avveier, de benytter seg av, som gjør at følelser de trenger å få bearbeidet, ikke får lov til å komme til overflaten, og ikke får lov til å bli erfart og kjent. Hva typisk for våre pasienter? Jo, de har typisk konflikter eller ambivalens rundt motivasjon for endring. Og de har en tendens til å legge vilja seg ut, kan kalle det projektion du vil. De har en tendens til å legge ut ansvaret for bedring, og de har en tendens til å legge ut sine sunne ønsker og behov. Sånn at det veldig typisk at terapeuten skal drive og argumentere for hva som sunt, og så skal pasienten bekjempe terapeutens forsøk på ansporet til sunnhet. Det vet jo alle vi som har sittet med pasienter som gjør sånn, at det forferdelig slitsomt. Og det fører aldri frem. Den konflikten må flyttes tilbake inn I pasienten. Hvis ikke pasienten selv har den konflikten inni seg, så det ingenting vi kan gjøre. Disse pasientene har jo primært angst- og depresjonsproblemer. 77% av de har depresjon, 80% av de har en eller flere angstlidelser. I snitt har de 3 eller flere akse 1-lidelser, og I tillegg så har ca. 70% av de personlighetsforstyrrelser, en eller flere. Så dette når Erik snakket om I stad, komplekse sammensatte lidelser, så dette de komplekse sammensatte lidelsene. De har multiple komorbiditet i alle bauer og kanter og problemer I, unnskyld uttrykket, hu og ræva. Og så har de det forferdelig smertefullt, sant? Det den andre siden ved det. Altså, de lider veldig. Mest vanlig depresjon og angst, det henviste oss for. Men det viste seg at skjedde, var jo at vi primært måtte drive personlighetsforstyrrelsesbehandling. Eller det jo det vi egentlig gjør. For de fleste av de da personlighetsforstyrret. Så det kan vi se litt mer på etter hvert. Ja, bare en gjennomgang av hva vi måler. Vi sørget for å lage et system der vi som en del av den daglige drift driver med systematisk kvalitetssikring av en sånn art, en sånn kvalitet, at det godt nok til å publiseres I de beste internasjonale tidsskriftene. Det var vår fundamentale innstilling når vi startet opplegget, og det skulle ikke koste mer penger enn det koster å drifte en post til vanlig. Interessant nok så lot det seg veldig fint gjøre. Hvis vi skal oppsummere det vi har gjort, så det et høyintensivt opplegg, ambisiøse mål. Vi vil avhjelpe lidelser som har vist seg å være ikke-responsive på tidligere behandling. De har mislyktes med 3 eller flere behandlinger før de kommer til oss, dokumentert. Det har vi sjekket. Vi har selektert denne populasjonen, en behandlingsresistent populasjon, på en måte som, så vidt vi vet, ingen andre har gjort før oss I litteraturen. Og så leverer vi behandlingen i et betydelig kortere tidsperspektiv enn det du vil forvente nødvendig. Basert på tidligere forskning. I løpet av 8 uker altså, leverer vi dette. Så noen vil jo da kanskje si galskap, eller hybris, eller manglende realitetstesting, eller noe sånt. Jeg lurte litt på det selv da jeg begynte. Jeg startet I 2009 med de første pasientene I programmet, og jeg var meget skeptisk til hva vi kunne få til. Jeg var vant til å jobbe sånn
100-200 timer med pasienter med personlighetsproblematikk fra før. Det var noe av det liksom, som jeg hadde rettet meg mot gjennom doktorgradsarbeidet mitt og spesialiseringen min. Så det å gjøre dette på så kort tid, det synes jeg hørtes helt hinsides ut, men ok. Jeg var fast bestemt på å gjøre et helhjertet forsøk med det. Og det gjorde jeg, og det gjorde vi. Og så spørsmålet da, er det mulig? Er det mulig å plukke folk som mislykkes med terapi, og så gjøre noe veldig spesielt med det, litt sært med det, og få til noe på bare 8 uker? Hva tror dere? Du tror det? Ja, jeg kan vel foregripe begivenheten og si at ja, det er faktisk mulig. Jeg skal først vise dere de alminnelige utfallene, og så skal vi vise dere personlighetsendringen etterpå. Dette er OQ45, det er et mål på generell psykologisk fungering, det mest brukte målet i psykoterapiforskningen i dag. Måles før hver time hos terapeuten. Her ser dere da startpunktet, cirka 100, det er på snittet for innliggende pasienter rundt om i verden. Dere ser det faller jevnt og trutt i snitt gjennom behandlingen. Her har vi T2, altså siste uka i behandling, og her har vi de 60 påfølgende ukene. Det ser jo litt, det er litt, et litt faked bilde, da, for det skulle egentlig vært mye lenger borti her. Men dette er altså 14 måneder etter behandling. Som dere ser, så er det altså en voldsom endring, og det er nesten dette er grensa for cut-off. Dette er grensa for å tilhøre den normale populasjonen. Så det er nesten normale i snitt etter behandling. Det synes jo vi var ganske interessant. Effektstørrelsene etter 8 uker, 1,68. Etter, ja, det står 12 måneder, men faktisk er 14. Det skal være 14. Jeg har gått gjennom og regnet ut hvor lang tid det faktisk tok å få det inn, til å sjekke hvordan det gikk med det. 1,67. Og det er jo en massiv effektstørrelse, sant? For de av dere som kjenner det begrepet. Hva med klinisk signifikant endring? 82% er reliabelt bedret ved T2, 73% ved T4, så det er litt færre som er reliabelt bedret ved T4, altså 14 måneder etter enn ved T2, men ingen ble forverret av opplegget vårt. Hvor mange er det som er remittert, eller som er faktisk friske da? Det betyr at de har gått fra klinisk gruppe, har reliabel endring og ender under cut-off på 64 poeng på OQ45. Jo, 48% etter 8 uker, økt til 50% 14 måneder etter behandling. Så halvparten er, når det gjelder generell psykologisk fungering, i sin beskrivelse av seg selv, ikke til å skille fra Ola og Kari Nordmann. Dette er GSI, den kjenner dere jo. Der ser dere at i snitt ender under cut-off for normalpopulasjonen. Dere ser det er en sleeper effect, altså en postterapeutisk vekst. De blir litt bedre i de 14 månedene som påfølger behandlingen enn de var da de slutta behandlingen. Og igjen ser dere store effektstørrelser, 1,28 og 1,17. 85% og 72% pålitelig bedret, og 53% tilfrisknet 8 uker og 14 måneder etter behandling. Eller ved slutt og 14 måneder etter behandling. Ok? Og så er jo spørsmålet da, hva har relasjonen å si? Og det enkle svaret er at relasjonen har alt å si. Og så er det å konkretisere hva det betyr da. Men en av de tingene vi i hvert fall er veldig opptatt av, det er at vi skal hjelpe folk med å forholde seg annerledes til relasjonene sine. Og det beste målet jeg vet om, som sier noe om det, som kan brukes i selvrapport, det er IP64. Det er et mål på hvor mye generelle interpersonlige problemer du har. Og våre pasienter, de endrer seg altså fra meget høyt nivå ved oppstart, til et nivå ikke så langt unna remittert etter 8 uker, og har en signifikant sleeper-effekt, der de fortsetter å bli bedre 14 måneder etter behandling. Også på IP64. Mind you, et mål som er mye vanskeligere å endre på enn de enkle symptommålene. For det er mer personlighetsrelatert problematikk knyttet til IP. Effektstørrelsen ved avslutning 0,84 stiger til 1,14 14 måneder etter. 52% blir da bedre ved T2, 72% 14 måneder etter, remittert 32% ved T2,
nesten 50% rapporterte seg som friske I sin relasjon til andre mennesker 14 måneder etter behandling. Sammenfattet ser dere store effekter på alle nivåer, sammenlignet med venteliste. Vi har jo selvsagt gjort det også, for å være sikre på at det ikke bare tilfeldige kromspring som gjør at de blir bedre når de kommer til oss. Det ville jo vært litt rart med folk som har vært syke hele livet, så å si, og aldri lykkes med behandling, at de plutselig skulle bli friske av seg selv, men man må jo sjekke sånn også. Og som dere ser, effektene for disse pasientene som vi vil forvente på ventelista, så å si ingenting. De har veldig lite å hente på å stå på venteliste, eller ikke få behandling. Omtrent like lite som de har hatt av å gå I treatment as usual, som heller ikke har virket på dem. Den reelle ventelistekontrollbetingelsen I treatment as usual. For de har stort sett alle jevnlig behandling mens de venter på å komme til oss. Så dette jo lovende. Men så stiller jo noen spørsmål om diagnostiske endringer, og ikke minst for dere da, personlighetsmessige endringer, siden flesteparten har personlighetsproblematikk. La oss ta en kjapp kikk på det også. Hvor mange hadde en symptomlidelse når de kom? Jo, 100%. Det faller til 66% etter 8 uker, og det nede på 54%, eller 55%, 14 måneder etter. Hvor mange hadde en personlighetsforstyrrelse? Jo, I dette utvalget her så var det 60% av de som hadde når de kom. Faller til 27 etter 8 uker. Det går jo ikke an per definisjon I skåringskriteriene til SKID 2. For du må være fresk lenger for å slippe et kriterie. Men vi må jo måle det sånn vel. Det interessante jo at det holder seg. De blir faktisk mindre personlighetsforstyrret etter 14 måneder enn de var etter 8 uker. Så da det 22% igjen som har personlighetsforstyrrelser. Og bare for å understreke igjen da, snittet var 3,4 eller 3,6 akse 1-lidelser I tillegg til da I snitt 1,2 personlighetsforstyrrelser eller noe sånt per pasient I dette eksempelet. Hva med bruk av medisiner? Det jo interessant, det jo, jeg jo ikke psykiater, så jeg har ikke så mye greie på det med medisiner, men det jo noe jeg lurer på, hvordan virker det inn? Og vi ikke sånn at vi har ikke nekta pasienten hos oss å gå på medisiner eller noe, altså de har fått medisinsk behandling hvis overlegen mente at det var nyttig. Men allikevel det interessant at det var en reduksjon fra ca. 75%, da, 74%, ned til ca. 50% som brukte medisiner I løpet av disse 8 ukene, og det stabilt etter. Kanskje den mest interessante, hvis vi skal tenke som psykosocialt, det altså at da de kom til oss, så var 37,9% I en eller annen form for yrkesaktivitet. Det var jo de fleste på NAV, da, og har sånn type tiltak som det på, mer enn 22 timer I uka, det vi har målt. 37% mer enn 22 timer I uka når de begynner, stiger til 62% når de ferdige hos oss. Da går de ut og begynner. Og etter 14 måneder så var 82% aktive mer enn 22,5 timer per uke. Ja, kort oppsummert om aksenforstyrrelse effektstørrelse sånn. Endringen I komorbiditet, effektstørrelse på 1,16 og 1,35 etter 8 uker og da 14 måneder. Antall kriterier på akse 2, altså den globale personlighetsproblematikken du baler med, effektstørrelse på 0,71 og 0,83, og reduksjonen I besøk hos treatment providers, altså besøk hos behandlere, psykiatrisk behandling, I en eller annen variant, effektstørrelse på 1,23. Store effekter rundt baut. Men hva med personlighetsforstyrrelser da? Nå har vi akkurat sendt inn et manus der vi beskriver dette, disse tallene her. Og det jo det som mest interessant for dere, for det sånn at hvis vi leverer behandling som intensiv, som rettet mot depresjon og angst og komplekse komorbide tilstander, virker det på personligheten da? Det jo spørsmålet vårt. Og det vi fant var, jaså menn fant vi. For det vi fant var at 61% hadde PD når de kom, 27% hadde når de var ferdige med 8 uker hos oss, og 22% hadde etter 14 måneder. Hvis vi ser på kluster C-lidelsene, så var det 37 når de kom, ned til 18 etter 8 uker, og ned til 16 14 måneder etter. Hvis vi ser på kluster B, så var det 15% da de kom, ned til 3% etter 8 uker, og 2% etter 14 måneder.
Og kluster A, de som skulle være aller verst, 8% av de kom, 3% og 3%. Så som dere ser da, så dette jo ikke en modell som spesifikt designet for personlighetsfølelse. Dette en modell som i utgangspunktet til og med ekskluderer pasienter som for impulsive, sånn at den klassiske borderline, I hvert fall borderline-strukturen, den får ikke lov til å komme inn hos oss. Men allikevel da, så effektene på personlighetsproblematikk ganske gjennomgripende. Se på NOS, altså personlighetsfølelse som ikke spesifisert på annet vis. 19% går ned til 8% og videre ned til 6%. Så rundbaut så det altså noe med denne måten å jobbe med disse folka på, som ser ut til å gjøre at de, altså enten så det jo selvbildet deres som har forandret seg, så de kjenner seg ikke igjen i så mye dritt lenger. Eller så det faktisk sånn at de endrer karakterstrukturen sin, sånn at de ikke så dysfunksjonelle lenger. Skal jeg prøve å spekulere i hvorfor jeg tror denne metoden hjelper til det, så det nettopp fordi vi har dette begreps, eller unnskyld, dette intervensjonsapparatet, som ganske spesifisert og rettet mot å hjelpe pasienter til å snu seg mot det vi kunne kalle dysfunksjonelle karaktertrekk, eller mønstre i måten de håndterer sine affekter på, og sine relasjoner til andre mennesker på. Altså, det å systematisk utfordre unnvikelsesstrategiene til pasientene, og det foregår utelukkende direkte i relasjon til terapeuten. Så hele tiden så ligger det som en forutsetning at de kompliserte, sammensatte, motstridende følelsene som pasienten har med seg fra sin barndom, alle tilknytningstraumene som ligger i så å si alle pasientene som møter oss sin historie, de kommer opp i møte med terapeuten, og her har vi et utmerket rom for å begynne å jobbe med det, og hjelpe pasienten til å tørre å forholde seg aktivt til oss og til sine egne følelser mens vi sammen. Ok, jeg snart i mål. Det meget gode resultater. Vi stolte og fornøyd. Jeg veldig glad i unger og barnebilder. Fordi ikke sant, det ikke en uns med paranoiditet i de øynene. Sant? Det før noen har klart å kødde med dem. Det så deilig å se, synes jeg. I våre øyne så dette overraskende, men svært tilfredsstillende resultater. Særlig med tanke på den populasjonen de behandler. Vi fortsatt forsiktige med å fremsette sterke påstander basert på funnene. Men vi styrka i tanken om at spesielt rettelagte, høyintensive tilbud til pasienter som strever med å nyttiggjøre seg ordinær behandling, en fruktbar vei å gå. Og at dette noe som antageligvis kommer til å tvinge seg frem. Og vi ikke de eneste, det flere rundt om i verden som begynner å vise lignende ting som vi har vist. Den endelige konklusjonen min egentlig at det håp for de som i vårt system defineres som håpløse. De som ikke regnes som at de skal få et tilbud hos oss lenger. For det en av grunnene til at vi blir lagt ned. For disse folk har fått tilbud før, de har ikke nyttiggjort seg. Derfor så kan man si at nyttekriteriet av ny behandling fraværende. Derfor så må de sendes til kommunen. Og de stoler jo da åpenbart mye bedre på nytten av noe som ikke har virket, enn dokumentasjonen på at noe virker som vi har. Og det synes jeg jo ganske trist. Men sånn nå verden da. Der har vi en sånn en til. Takk for oppmerksomheten. Hvis det noen som...